skogar i skog över myr. Går min egen väg. Dig sägergar en underlig fyr. Ensam det är rök. Åsande blå. Siste skruen, nå er det klart for en Lars. Ja. Nå skal en Lars klatre opp i heise. Og Lars klarer å løfte den. Jeg tror vi må hjelpe å styre. Vi må nok ta i hver ende. Vi bytter stropp. Kommer den ikke høyere nå? Det er ikke mye om å gjøre han. Jeg tror den blir skuffet, ja. Ja, ja, se der. Det vinker så flott over elv og sjø. Går min egen vei. Ja, det er andre siden på plass. Balansetrener samtidig. Da skal stokken bare litt tilbake her. Ja. Ja. Da er det siste. Siste stokken på plass. Ja. En gang til. Tommelen opp. Våge, tommer den opp! De blinker så flott over elv og sjø. Trasker steg for steg. Nå kommer snart den første snø. Ensam det er det. Some